CV90 er en svært moderne kampflåteform med en utrolig potensial for fremtiden. Vi har fått en digitalisert plattform som kan dele informasjon på en unik måte mellom de ulike avdelingene vi har. Så nå har vi tatt steget inn i et fullt nettverksbasert forsvar i Hæren. Vi har gjort dette med et tett samarbeid med industrien, brukeren og oss i Forsvarsmateriell. Dette er en merkedag i Hæren. Vi har i dag tatt imot det siste av de 144 kampkjøretøyene våre. Nå er de avdelingene som skal ha kjøretøyene i stand til å begynne å bruke disse nye kapasitetene sine på en måte som gjør at vi får langt bedre forsvarsevne. For oss i Forsvarsmateriell, som leverer tidsriktig på relevant materiell, så er det også en stor markering. Vi leverer noe av det mest moderne utstyret på landsiden i NATO. Dette er en pilot. Et fulldigitalisert kampvogn med integrert sensor som muliggjør en helt endret måte å drive krigføring og operasjoner i Hæren. Så dette er en stor dag for oss alle. 10 milliarder kroner er mye penger, men dette er en meget god investering for fremtiden når vi skal forsvare alt det vi er og alt det vi har.